Til slutt så skal vi se på hvordan vi sender ut eller lager brev til for eksempel kundene i den der bakeriedatabasen. Da går vi først inn på masseutsendelse, velg mottaker, bruk eksisterende liste, og så finner vi den databasen, og velger den tabellen eller spørringa vi skal bruke. Vi bruker spørring adresseliste kunde. Sånn. Og sett inn adresseområdet. Så kan vi velge om vi vil sette inn navn og postadresse. Vi kan også tilordne felt. For eksempel hvis navnet ikke kommer opp, så det gjorde det ikke her til å begynne med. Da sto det ingen samsvar der. Sånn at det var bare postboks og adresser som kom inn. Da er det tilordnet felt og velg navn under firma, for eksempel. Da blir også denne aktiv. Sett inn firmanavn. Så kan vi bla bortover her og se adressene på dem som er med. Trykker vi OK. Da får vi samme øverst oppe på båndet her, at vi kan bla bortover. Nå skal vi også sette inn i teksten. For eksempel dette er et brev til. Og så setter vi inn flettefelt, velger navn. Så blar vi bortover og ser at teksten blir med og navnet endrer seg. Vi kan også sette inn, i stedet for å sette inn hele adresseområdet, så kan vi velge å sette inn enkeltvis. Vi kan også redigere mottakerliste. Da kan du huke av hvem de vil ha med. For eksempel hvis du ser at vi trenger ikke sende ut til alle, så kan du huke av dem du ikke vil sende, du skal være med på masseutsendelsen.